Hjertelig velkommen til episode 7 av Bukken TV. På mandag, da er det 17. mai, så denne episoden skal vi bruke til å lade opp. Det blir en livesending på Bukken kommunes Facebook-sida. Men i denne episoden så har vi gjest i studio. Vi skal ha en liten prat med forskjellige aktører som skal ha arrangement på 17. mai. Og vi har en liten prat med Bukken barnehage. Kos dere! Denne sendingen er sponset av. I studio i dag så har vi fått med oss 17. mai-komitelederen Lene. Velkommen. Tusen takk skal du ha. Gleder du deg til 17. mai? Ja, nå begynner jeg å glede meg til 17. mai. Nå er det ikke mange dager igjen til vi skal feire nasjonaldagen vår. Og det blir jo litt på en annerledes måte i år også. Det skal foregå litt andre ting også. Vi skal ha en båtkortesje. Ja. Du skal ikke være med i den. Nei, jeg skal stå på Bruna og vinke de unna, så vi i formannskapet kommer til å stå på Bruna. Så det blir bra. Så, og det som er spennende, det er jo det at vi har fått med oss den sprutebåten i år. Så det gir litt ekstra preg på båtkortesjen. Vi må nesten ta en liten prat med Kai Arne og høre litt om hva de har planlagt for båtkortesjen i år. Vi har tatt turen ned til Knarholmen for å snakke med Kai Arne, som er leder i båtforeningen. Kjekt å se deg igjen. Før vi starter med 17. mai, så må vi ha en liten oppdatering på prosjekt Triton. Ja, det skjer saker og ting. Vi har her i VK så fikk vi 50 000 av Rogaland Brann og Redning. Så det er vi veldig fornøyd med. Det kommer inn sånne smådrypp av og til, og vi har jo nyheter å komme med, men ikke helt ennå. Du har litt sladder, men ikke helt ennå altså? Ja, jeg har masse sladder, men vi må holde kort og litt tett for brystet ennå, men vi sitter etter å komme ut med nyheter, ja, men store ting på gang. Kjekt å høre. Vi kan jo sikkert ta en oppdatering ved en annen anledning. Men tilbake til nasjonaldagen nå på mandag. Ja. Fortell oss litt om løypa og litt om premier og forskjellig nødvendig informasjon som vi trenger å vite. Ja. Først og fremst så begynner vi jo bortant staken på Knarholmen. Må jo bare korrektere litt på det. Du er ikke Knarholmen, du er i Hålandsjøen båthavn. Beklager veldig. Det var faktisk litt fløyt, men takk for at du fikset opp. Men ja, vi begynner med staken. Alle skal stille seg på sørsiden av staken. Og vi må være klar i god tid før klokken 9. For startskuddet går nøyaktig klokken 9. Det er et stramt tidsskjema akkurat der, etter jeg har forstått, så ikke har noe med oss å gjøre. Det kan jeg skrive under på. Ja. Så vi går nøyaktig klokken 9, og vi prøver å legge oss i 5 knopp. Passer på at alle, i fjor så var det litt rotete, det gikk litt hulter til bulter, men prøver å lage en linje med 3 båtlengders avstand. Så har du en 14 foter, så holder du da 42 fot? Ja. Blir ikke det? Jo, ja, cirka det. Men dere vil ha litt mer system på det da enn i fjor? Vi prøver på det. Og vi holder oss på de som har VHF, så
vi på kanal 6, så jeg som konvojleder på kanal 6. Så, og i år igjen har vi klart å få til at Borgøy kommer og lager den fantastiske fontenen som de hadde i fjor. Ja, Borgøy, da tenker vi på tøybåten, så er stasjonert med Kårsted med Kim Erik Larsen som kaptein. Det er Kim Erik Larsen som stiller seg kaptein i år også, som er veldig glad for det. Veldig kjekt, men dere vil jo ha båtene skal være litt pynta, stemmer det? Ja, i fjor var det jo litt på sparket, i år har vi klart å tenkt litt lenger. Og 17. mai-komiteen de stiller med et gavekort på 1000 kroner. I tillegg til det så stiller båtforeningen med t-skjorter som vi har her, til alle som ombord i båten. Så da, og det da til den best pynta båten. Så det er bare til å overdrive og kjøre på. Ja. Ja, vi gleder oss til båttur i Bokna-zone, og vi skal selvsagt prøve å streame dette, og det finner du på Bokn kommunes Facebook-sida. Takk for oss her med Hålandsjøen. På mandag altså, da er det båtkortesje, men vi skal jo ha en bilkortesje også. Ja. Ta en liten prat om det. Da skal du gjerne ikke være med å kjøre der heller. Nei, men igjen så skal vi være med å ta imot dit. Og det som er så kjekt, det er jo det at i fjor så var jo alt fra Else Nilsen, som snart er 100 år, til babyer i bilene. Det var mange typer biler og mange typer mopeder. Og det er jo ekstra spennende i år når at de skulle ha en konkurranse om å pynte den fineste bilen. Veldig. Jeg gleder meg til å ta imot deg. Vi kan nå ta en liten prat med Didrik da, som er medlem i bilklubben. Det blåser litt med gamle skolen i dag, men Didrik har tatt turen for å telle litt om 17. mai angående Bokn gatebilklubb. Hvor starter dere? Nei, sånn, vi begynner sånn som vi gjør i fjor, tror jeg. Kjører fra Knarlmunn og kjører gjennom Havnveien, og så opp her. Og så kjører vi ned mot Boknatun, svinger ned Boknatun, der skal du stå, så jeg får meg igjen. Og så kjører vi ned til Førsvik, og så opp forbi arenan, og så skal vi en tur rundt Grønstad. Vi måtte rømme inn til bilklubben sitt lokale, og det begynte å regne, men fortell litt om bilklubben og miljøet rundt dette. Nei, det ble jo startet opp av en guttegjeng da. Så fikk vi dette lokalet her etter hvert. Nå begynner vi guttegjengen å bli ganske gamle, så det er en yngre gal som har tatt over. Men det blir flittig brukt. Og det er for ungdommen, bra for ungdommen. Ja, her kan de mekka, og dere har jo sånn løftebok og masse verktøy. Vi har masse verktøy, masse forskjellig, og det vi har i gruppa på Facebook, så melder du hva tid du vil bruke den, og så blir det liksom lettere å holde kontroll på. Høres kjekt ut, men vi går litt tilbake til 17. mai, og hvordan har du tenkt å pynte bilen din? Jeg har ikke planer om å gjøre så mye mer. Jeg skal ha noen flagg, kanskje jeg finner noen bjørkekvist der. Så ja, får det holde. Nå har jeg fått bytta vekk, jeg skal egentlig på jobb, men jeg får lov til å være med likevel. Så jeg har fått noen andre til å ta jobben. Kanon. Vi har jo lest at det er flotte premier til de beste, eller den beste pynta bilen, og kanskje et par andre premier også til andre og tredje plass? Ja, jeg har forstått det sånn. Det er en høytrykksbilad, første plass. En ganske fin en. Og så er det KFL som har levert noe gavekort. Så det blir en bra greie. Fine premier. KFL, altså Kjell Frode Li. Men det var kjekt å snakke med Didrik. Vi setter tilbake til studio med Lene. Er du på kafé av og til? Det er jeg på kafé, og det er utrolig kjekt å ha på en måte et pausepunkt i hverdagen. Treffe andre, for vi treffer jo ikke så mange andre, og at de har uteplassen. Nå blir det jo toalett der nede, så det er jo kommet til å komme på plass. Og vi ser jo at mer og mer turister er ute og går i turløypene våre, så at vi har den kaféen er absolutt et løft for Bokn. Ja, og på 17. mai så skal vel hun arrangere noe ord? Ja, og det som jeg, når jeg så menyen, så var det jo fiskesuppe, og den gleder jeg meg til, så det blir veldig kjekt. Vi tar en prat med Kristine. Etter direkte sendinger fra Boknatun, så skal Kristine på Sjøbris ha litt av kart. Hallo Kristine, kan fortelle oss litt om det du skal gjøre på 17. mai klokka 2? Ja, jeg skal holde åpent, rett og slett. Ja, gjøre det litt koselig, sette seg på fint vær.
Og så gjør vi litt sånn som vi har gjort før, at vi bruker plassen her med alle bord som vi har fått lånet fra Bokken Arena, og alt som vi har selv her i Førsvik. Og så, ja, litt grann en liten meny da. Fiskesuppa blir, ja, hovedretten, så blir det sånn god krema fiskesuppa, med masse god fisk fra Bokken Sjømat, så, og litt påsmørt da, med reksmørbrød og focaccia, som er populært, og litt for ungene med pølser i brød, ja. Ja. Og is. Og masse is, ja. Is, jeg har kjøpt inn masse deilig kronis, og ja, det som jeg pleier å ha. Men du skal, altså på idrettshuset så skal du ha litt sånne standardleker som at, men du har en annen vri på det, du har litt mindre leker til de aller minste. Det er gjerne for de aller minste, ja, men jeg synes jo sånn at det er kjempekjekt selv, og det var bare noe jeg fant i ferten. Så litt sånn sommerleker, kanskje, så du trenger ikke bare bruke det til 17. mai da. Men det er hoppetøy, og så er det masse kritt. Så jeg tenker vi kan lage noe sånn kjekt paradishopping, og så fordeler det kritten sånn kohort og greier. Og så kan folk få tegne masse fint her da, tenkte jeg. Og så er det sånn der mega såpebobler og ja, litt forskjellige sånn artige greier. Så det er litt aktivitet og bare sånn at det er kjekt for ungene på en måte, men ja. Det høres veldig kjekt ut, og smittevern og alt sånt, det er med følge standard norske regler. Absolutt, og det er jo heldigvis det som er så kjekt, fordi det er godt med plass her, så det er jo ganske enkelt å holde avstand her ute. Det har fungert så godt før, både i fjor sommer, det var kjempevellykka med en konsert som vi hadde her, og sist, det har vel ikke vært noe nå siden korpset spilte med jul, men det var kjempevellykka og smittevern, og folk skriver seg opp og sånne ting, så ja, det skal gå fint det. Du nevnte korpset. Er det mulig at de tar en trall og to, kanskje? Ja, det var godt du sa, fordi at de tok kontakt med en gang og har veldig lyst til å komme. Sitter de og de skal på Boknatun først, tror jeg, og så skulle de komme ned her etterpå. Da. Så ja, de skulle stoppe her og spille litt. Så de kommer sånn etter hvert, sånn som jeg forstod det. Utrolig kjekt. Da er det altså klokka to her etter 17. mai. Vi setter tilbake til studio. Det hørtes himla godt ut med fiskesuppa med lokalfisk fra Bokken Sjømat. Men i år som i fjor så skal vi jo streame 17. mai-sendinger på mandag, og det skjer på Bokken kommune sine Facebook-sider. Og for at dere skal få sett dette, så må dere spre ordet at dere må ha internett-tilgang. Det går dessverre ikke på NRK. Men du har kanskje noen tips å komme med duo for å forenkle tilkoblinger for folk som ikke er på nett? Ja, vi fikk jo tilbakemeldinger i fjor at det var noen som ikke fikk det med seg, det var noen som på en måte ikke visste at det ble streamet. Og det er jo kanskje viktig da at de som ser sendingen her i dag, at de tenker om de har noen rundt seg som ikke kom på nett, eller som kunne ønske å sitte 17. mai-feiringen direkte. Absolutt. For det kan være en... Da får du en nasjonalfølelse for selve dagen. Så jeg vil si at hjelp hverandre til å på en måte at alle får se. Men jeg vil jo anbefale folk, og dere får best opplevelse med å se det på TV-en eller på iPad-en. Men 17. mai-komitee, hva er hovedoppgaven din når du er en leder der? Det er jo å sy sammen og få alle med på lag til å gjøre det beste ut av 17. mai-feiringen. Så er vi jo samlet hele formannskapet og har møter på hva vi ønsker og hva vi tror er kjekt for innbyggerne i Bokken. Og det som er ekstra kjekt er jo at det er så mye frivillige lag og organisasjoner som ønsker å være med, som ønsker å sette preg på dagen. Og det var jo ikke, det er jo ja med en gang vi spør, og de lurer opp, og i år fikk jeg gode tilbakemeldinger, hva tid skjer det noe? Ja. Skal vi gjøre noe i år? Så det er utrolig kjekt at folk stiller opp og folk vil være med. Ja, det høres ut som det er en helt ok jobb da, å være i 17. mai-komiteen. Ja, det er ikke den verste jobben det. Nei, jeg trives veldig godt, og jeg gleder meg utrolig til mandag. Til å kjenne på nasjonalfølelsen, til å se folk pynte, til å på en måte gi dem en... Det blir jo en annerledes dag i Åro, så håper vi at vi kan få hallen til neste år og få pulser og is og alle sånne ting. Nå blir det jo is til de som kjører bilkortesjen, og det blir også is til barnelekene. Ja. Så
I skal de få, og på kaféen så har... Det har milkshake og kulis. Og... Ja, og Kristine, hun hadde jo handlet noe Henning Olsen is, så jeg. Ja, en sånn ny type. Ja, så det tror jeg blir veldig bra. I forrige episode så hadde meg og Arman snikret sammen en quiz. Vi fikk inn rette svar, men vi fikk ikke inn rette svar fra samme person. Så vi har rett og slett lyst at dere skal få en ny sjanse til det, og vi skal gi dere et lite hint. Første spørsmålet, det er i området rundt Kongshavn, men det er altså ikke i Kongshavn. Lykke til! Velkommen til en ny quiz, og spørsmålet er jo ganske lett. Hvor er vi nå? Send svaret ditt på Messenger på Facebook-siden vår, og du kan vinne et gavekort på 250 kroner på kjøpris. Neste spørsmål. Hva for et vatten ser vi her nede? Og siste spørsmål. Hvor i granskauen er vi nå? Eller kanskje ikke granskauen, men dere tar tegninger. Jeg fikk en himla kul invitasjon fra Bukken Barnehage. Vi skal ta en liten kikk på det etterpå, men først så må vi jo, kan vi jo godt snakke litt om unger og 17. mai. Det er ungene sin mest sin dag. Ja, og det er da vi skal feire, og det er så kjekt at ungene skal få gjette is så masse de vil, pulser, varme på leker. Så det er absolutt ungene sin bursdag, og det har jo litt med, hvis du ser på deg i sandkassen, så er det jo fremtiden vår, og du ser at de på en måte samarbeider, kommuniserer på en helt annen måte, som vi som foreldre burde lært litt mer av. Absolutt. For det er på en måte å finne frem til løsningene. Så håper at jeg ser noen unger med norske flagg på 17. mai. Men hva husker du best hvis vi tenker barnetider? Det kan jeg godt fortelle. Jeg husker det hvite skjørtet mitt med den røde fore jeg hadde nede her, og den høye hatten og drillstaven min. Og du var drillpika? Eller? Ja, jeg drillet jo 10 år her, så det husker jeg best. Så for meg er 17. mai korps. Ja. Det er viktig for meg. De skal heldigvis spille for oss på Boknatun. Ja. Og som nevnt tidligere, muligens på kafé nå. Mm-hmm. Men barnehagen, husker du noe fra barnehagen? Eller? Nei, jeg husker ikke så masse sånn fra barnehagen, utenom at vi hadde det kjekt i barnehagen. Jeg hadde en trygg barnehage. Jeg var jo oppe på gamle skolen. På Petra? Ja. Ja, det var jeg god. Så det var der jeg gikk i barnehagen. Men nå skal vi ha et voldsomt kjekt avslutningsinnslag. Vi kan også kalle det for et kulturelt innslag, for vi skal synge og danse. Og det blir det siste fra studioet vårt her i Føresvik. Silje og Marianne, dere må fortelle meg hvorfor dere ser ut som troll. Ja, det er jo en normal tilstand i barnehagen å være sånne små troll, men vi har jobbet litt med troll i en liten stund, i en liten korte måned, oppe i skogen her, på første bordet, som vi kaller det. Og der har vi ofte ungene med oss på tur. Og så fikk vi noen sånne gode ideer i lag, da, og fant ut at vi måtte jo ha en trollfest. Vi liker jo å avslutte med litt trolleting og finne på litt kjekke ting. Så det, ja. Ja, ungene er veldig gira, veldig med på dette her, så de var ikke vanskelig å be. Vi har snakket om hva vi skal synge, og hva mat vi skal ha, og litt sånne ting. Så tenkte vi at det var kjekt å invitere Bukken TV, da. For at ungene kan få vise deg litt hva man holder på med. Har dere malt øyer her? Ja! Var det gøy? Mm-hmm. Men du, om du gleder deg til 17. mai? Mm. Ja! Nei, nå pynte vi litt til sånn trollskogfest, for det er jo det vi skal ha i dag. Du ser jo hvor flotte vi ser ut.
Så vi har sminket oss litt, og vi har gjort klart til å synge en sang. Og, ja. Så det blir ganske gøy, tror jeg. Oppe på fjellet, der bor ikke trolle. Trolle far og trolle mor, lille alle bolle. Sier trolle far, sier trolle mor, men det lille alle bolle sier bare. Troll, det var en gang et troll, så likte rock'n'roll, så likte rock'n'roll. Det var et rock'n'roll. Det var nok en troll som kunne telle til troll, som kunne telle til troll. Og synge havet, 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 Hava, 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 oh yeah. Vet du hva? De er knallflinke å synge, men så får de litt prestasjonsangst på det vi har øvd på. Men de er veldig, veldig flinke. Veldig stolte over det. Er det kjekt å synge? Ja. Hva sang er best å synge? Rock'n'roll! Fiskeball! Hva? Vi må gå helt stille, sant? Vi må sette den her. Kan vi gå ned i skogen der? Ned i skogen der, må vi gå. Hvor mange ganger er dere i skogen i løpet av et år? I løpet av et år, ja. Ja, si det. Vi er i hvert fall her 1-2 ganger i veka. Men vi bruker jo litt andre plasser om sommeren da. Nærmiljøanlegget og Lamperhaugen og ja, litt sånne andre. Ja, så har vi jo også minibussen da. Men det er jo de stort sett de eldste som bruker den da. Men vi har også vært en tur og sitte på lam, denne gruppen her. Så dere liksom prøver å være ganske mye ute da, i friluft? Ja, vi liker å være på tur, og vi ser det en helt annen lek når vi er ute på tur. Så det, de har ikke så lyst til å gå tilbake. Nei, det skjønner jeg godt. Ja, det, og her er det jo veldig, vi er heldige som har turstien så nærme barnehagen. Ja. Er det kjekt å være ute? Ja! Tusen takk for invitasjonen. Det har vært kjekt å ville være med oss. Ja! Tilbake til studio! Tusen takk for at dere har sittet på Bukken TV episode 7. Har du lyst til å vipse, så må du gjerne gjøre det, og dere finner vipsnummeret på Facebook. Husk å bli med i konkurransene. Vi sees!